Ja, men du skjønner det, Beate, at vi har ikke mulighet til å ha Halloweenfest når du bruker opp hele budsjettet på ulverotika til biblioteket. Velkommen tilbake. De aller fleste ville løpt hylende hjem på dette tidspunktet, men jeg skjønner at du er litt spesielt interessert. Så for deg har jeg spart min aller skumleste historie. Ja, du ville nok kanskje tenkt deg om et par ekstra ganger hvis du visste at det i kveld var tid for historien om blodbonden fra Møre og Romsdal. For blodbonden var ingen vanlig bonde med sin krokete rygg og sine røde øyne som dryppet som en elv av blod. Han svevde over bakken som en lett tåke, men det verste med blodbonden, det aller, aller verste, var det jeg sa i stad med de øynene som dryppet av blod. Fuck ass. Utfordringen med å skrive en anmeldelse av den tredje episoden i en spillantologi er at man fort kan begynne å repetere seg litt. Har du sett anmeldelsene mine av Man of Medan og Little Hope, så vet du allerede hva dette er for noe. Men på den andre siden har jeg anmeldt 8 Pokémon-spill, så dette får vi til. House of Ashes er altså det tredje spillet i The Dark Pictures Anthology. En serie med filmatiske skrekkspill fra skaperne av Until Dawn, der hvert spill er en ny historie med en ny setting og nye rollefigurer. Sterkt inspirert av klassisk horror. To thine own self be true. Disse spillene kan fullføres på en kveld eller to, og spilles alene, på nett med en venn eller lokalt i en sofa der opptil 5 personer kan ta kontroll over hver sin figur. Hooken med disse spillene, akkurat som i Until Dawn, er at alle kan overleve og alle kan dø. Basert på dine valg og din reaksjonsevne. Så ikke bare er disse spillene skumle, konsekvensen av å feile er også potensielt enorm, som igjen gjør spillopplevelsen mer anspent enn det meste. Det hele flettes sammen av The Curator, en slags skummel forteller slash programleder for disse mindre historiene. Til tross for å være litt for pysete for en del horror, så elsker jeg Until Dawn, og har kost meg masse med Dark Pictures-spillene så langt. Jeg ser også at jeg har vært snillere med dem enn en del andre anmeldere. Det er rett og slett noe her som bare funker for meg. Måten de omfavner alle klisjéer og har det gøy med dem framfor å distansere seg fra dem. At de vet nøyaktig hva de er og koser seg med å være litt trash. Disse spillene er en skikkelig god Big Mac på nøyaktig det tidspunktet du trenger en Big Mac. Og man skal heller ikke undervurdere effekten av å spille disse spillene i multiplayer. Wow. Oi, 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 oi. Nå skal til og med jeg litt, Michael. Det er sånn typisk de spillene her, jumpscare. Bare sånn, bæh! Og så er det ikke noe. Å spille Little Hope med Rune heva opplevelsen noe voldsomt, og viste også litt av intelligensen i designet til disse spillene. Når vi styrer hver vår figur langs den samme veien, og jeg i et sekund ser en skikkelse i mørket som ikke dukker opp hos Rune, det er litt smart! Og der var du. Hvem? Jenta. Det så den ikke. Så du ikke? Nei. Nei. Denne gangen valgte jeg også multiplayer da jeg satt meg ned for å spille House of Ashes sammen med Nick. Nick K. Og det er Nick. Hva er det? Ja, det er en som heter Nick. Jeg ser forskjellige folk! Fordi noen driver Nick og kline med noen. Hva? Jeg er så kul! Ja, jeg er så kul. Jeg møtte Erik og Jason. Ah. Nick is getting it right now, ass. Wow. Men så jeg klinte med deg? Ja. Det første man legger merke til med dette tredje spillet er den mer unike settingen. House of Ashes utspiller seg under Irak-krigen. En konflikt fra nyere tid som mange av oss fortsatt husker ganske godt. Settingen blir ikke nødvendigvis brukt til sitt fulle potensiale, jeg vil ikke forvente noen skarpe politiske betraktninger her, men heldigvis synes jeg heller ikke det begår noen store, pinlige feiltrinn i hvordan det hele framstilles. Nick og jeg ble kastet fram og tilbake mellom 4 amerikanske og 1 irakisk soldat i en konfrontasjon som ikke gikk helt som planlagt. Oh god. Oh god. Nei, nå skjøyter helikopter vårt! Jeg skjøyter helikopter. Carl, var det deg? Det var meg hele tiden. Oh my god! Nei, ikke Jason. Nei, ikke Jason. Er det deg? Det er meg. Er det deg? Jeg vet ikke om jeg må eller ikke. Jeg gjorde det ikke. Jeg gjorde det ikke. No more killing. Oi. Oi, det skjøk. Det skjøk i skjøks. Oh shit! Når soldatene befinner seg dypt under jorda og begynner å skimte Bloodborne-fiender i mørket, er det ikke lenger fullt så viktig hvilken side av krigen man er på. Og beslutningene Nick og jeg tok derfra skulle vise seg å få store konsekvenser. Oi. Oh, shit, jeg så det nå. Hva så du? Jeg så det. Jeg ville ikke like to be in those shoes. You're not gonna wear Eric's shoes, that's weird. You got your own shoes, man.
I didn't mean it like that, Nick. Stop being weird. It's kind of weird that you think about wearing other people's shoes. You're being a handful now, Nick. Do you even have the same size? I am very stressed out, Nick. Actionsekvensene styres som alltid av vanskelige quicktime-events, og resten av spillet av utforsking, valg og forming av relasjoner mellom figurene. Det som hever House of Ashes litt over de to forrige spillene en frisk setting og noen genuint kule plot-twists vi ikke så komme. Noen av rollefigurene får til og med plass til å utvikle seg litt, I hvert fall hvis de overlever, og blir mer nyanserte enn de gruppene vi har styrt I disse spillene før. I lost my leg back on the highway. Don't. I still feel guilty. I didn't make it easy on you, Rach. I know that. Var det Rachel sin skyld? You weren't to blame for that crash. Mom, let's get to work. Ja. On the highway? Jeg var veldig sulten, da. Ja, vi satt fast I kø. Hvis du ser etter noe spooky å spille nå mot slutten av oktober, kan jeg varmt anbefale å sjekke ut House of Ashes. Spesielt hvis du spiller det sånn som Nick og jeg spilte det. Den ene ulempen med det at opplevelsene våre var enda mer forskjellige nå enn før, så vi måtte bruke en del ekstra tid på å forklare for hverandre det den andre ikke så. Men utenom det multiplayer den desidert beste måten å spille på. Nei. Nei. Hvorfor sier du det, Eric? Du ganske tung, da. Eric. I chose you, Eric. We weren't on a break. I can't do it! Can't do it! Nice. Du hadde dødd hvis du hadde gjort det. Det var ganske langt ned. What? Hvor skal jeg? Nei. Jeg kunne ikke kuttet deg. Oi, nå kan jeg kuttet deg igjen! What? Nei, dette her? Må vi faktisk ta en mål? Dette et studio som I mange år har levd litt I skyggen av Until Dawn. Med et mindre budsjett og smalere scope det vanskelig å overgå denne fastfood-klassikeren fra 2015. Men for hvert spill de lager blir de tydelig bedre, og selv om House of Ashes alene ikke når helt de samme høydene, vil jeg si at denne antologien som helhet alvorlig begynner å nærme seg. A blasphemy that comes in indescribable shapes and forms. For eons we lived as children in this world, unaware of the horrors that slumber beneath our feet. Now we have blindly thrown open the gates to madness. My fear being taken. Denne gangen vil jeg rette en ekstra stor takk og en ekstra stor bø til Patreon-backer Hild N. Holmqvist. Tusen takk for at du med på å holde redaksjonen vår gående. Det var probably okay. Ja, jeg tror det good. Ja. Jeg vet det, men de ville høre den historien om blodbonden. Ja, ja. Jeg vet jo det. Kan jeg sove inn hos dere I natt, eller? Ja. Taco.